Velkommen til skoledebatt mellom Venstre og SV. Veldig bra at det er både partifeller og lærere under det temaet som er sikkert til denne valgkampen til neste stortingsvalg. Skal ha noen sånn kort opplysning først. Vi holder på nå fra klokka 6 til 7, så tar vi 5 minutter pause. Så starter vi på nytt igjen, og de siste 20 minutterne av debatten, den er forbeholdt dere. Så hvis dere har noen spørsmål til representantene, så er det fint at vi tar dem i løpet av de siste 20 minutterne. Og så er det sånn at det er lov til å både gå og kjøpe seg øl, eller kaffe, eller vann, også under debatten. Jeg regner med at dere driver til å ta av så gærlig og bråke så mye at ikke vi hører hva representantene vil si. Da vil jeg få ønske velkommen ifra Venstre partileder Erik Trine Grande. En applaus! Og fra SV så stiller parlamentarisk nestleder Snorre Valen. Alle sammen hører det jeg sier nå. Kjempebra. Vi skal starte med heldagsskolen. Og hva er grunnen til at SV ønsker at 7-åringer skal gå 6 timer på skolen hver dag? Så det som kalles heldagsskolen. Kort og godt at skolen er den viktigste samfunns- og demokratibyggende institusjonen vi har. Og det er på godt og vondt. Så når du har sosiale ulikheter i et samfunn, eller store skiller, så bidrar ofte skolen til å reprodusere de. Og det har vært et problem i Norge også, i alt for stor grad, og det er det dessverre fortsatt. Jeg tenker at mer av den tiden som i dag brukes på et SFO-tilbud, som har veldig varierende kvalitet, bør brukes på ordentlig faglig innhold. Det trenger ikke være at man skal sitte i et klasserom og lære hele tiden, men mer fysisk aktivitet. Vi må ha ledere for SFO'en som er pedagoger, som har pedagogisk kompetanse. Og så må vi sørge for også at vi kan fortsette den utviklingen der begge foreldrene kan være i arbeidsliv i så stor grad som mulig. Så derfor er vi for heldagsskolen. Det handler både om sosial utjevning og mer utbytte av læringen i skolen. Og ikke minst også leksehjelp, som er kjempeviktig. Fordi Vi skal ta tak i leksehjelp litt senere, men det er de store sammenhengene, vet du. Nå skal vi først prate om heldagsskolen. Du nevnte litt, men hva som rent konkret ønsker dere å oppnå med at unger skal gå 6 timer på skolen hver dag? Rent konkret ønsker vi at ungene skal lære mer og lære bedre, ha det bedre og være mer fysisk aktiv. Og at de svakste elevene skal få bedre muligheter fra en tidlig alder. Dette høres bra ut, Trine Skjelgrande. Ja, problemet er at hvis vi drømmer om heldagsskolen, så drømmer vi ikke om den heldagsskolen som Snorre snakker om. Fordi at vi mangler allerede 9000 lærere i den skolen vi har i dag. Og hvis vi skal ha en ordentlig skole som virkelig utjevner de sosiale forskjellene, en ordentlig skole som gir alle unger den ballasten de har til å klare seg i livet, så må vi ha flere kloke, gode lærere som er godt utdannet og som kan formidle fag. Det er den største utfordringen i norsk skole. Da kan vi ikke pøse på med timer, vi må pøse på med lærere. Dette er snakk om en ren sånn prioritering. Så mener jeg at kommunen må gjerne lage god omsorgstilbud rundt i SFO-ordninger og sånn. Men jeg ville ha brukt de ressursene det koster å lage heldagsskole på å få flere kloke, gode lærere inn i timene. Brukt på at vi har fått en ordentlig, sørge for kjempegod faglig kvalitet på de lærerne som vi skal ha inn i den skolen. Det har vært min prioritet. Så får unger ha fritidsaktiviteter og sånn i rundt. Det er også for kommunene lage SFO som noen har lyst til å bruke. Vi har kommuner med venstreordførere der man kobler SFO og kulturskole sammen og lager gode ordninger på det. Men min sin hovedprioritet, hvis jeg hadde vært utdanningsminister, har vært flere kloke, gode lærere inn i de timene vi har. Ja, Snorre, hva skal elevene gjøre i denne heldagsskolen hvis den da mangler så mange lærere? Jeg tror ikke vi har hatt en politiker siden Gunnhild Hernes som har suttet og detaljstyrt hva elevene skal holde på med i hver enkelt time, og det har ikke jeg tenkt å gjøre heller.
Men i dag er det sånn at SFO-en koster penger. Er det en fordel at det er kanskje lærere til stede? Absolutt, ja, selvfølgelig. Det har jo litt å si. I dag er det sånn at SFO-en koster penger, og nettopp det at det er få lærere til stede. Mange steder er mange foreldre veldig misfornøyde med kvaliteten på SFO-tilbudet. Du er veldig prisgitt hvilken skole du går på, om du har et ordentlig tilbud eller ikke. Og en av liksom edelsteinene i det norske skolesystemet har jo vært at uansett hvilken dør du går inn, om det er i Kautokeino eller Trondheim eller Oslo, så skal du møte den samme kvaliteten. Du skal få det samme tilbudet. Og skal vi klare å sørge for det, så må vi sørge for at de timene, altså det er jo ikke sånn at elevene ikke er på skolen disse timene i dag. Det er det veldig ofte, men de er det i et SFO-tilbud som sårt trenger opprustning. Så synes jeg vi skal sette flere og bedre lærere og en lengre og mer helhetlig skoledag opp imot hverandre. Jeg synes det henger ganske nøye sammen. Vi har klart å øke rekrutteringen til læreryrket. Vi må klare å øke kvaliteten på lærerutdanningen. Det er jeg helt enig med Trine i. Men å sette lærere opp imot en skoledag som henger sammen, og der elevene har et godt tilbud hele dagen, det er ikke jeg villig til å være med. Men hva slags kompetanse da er det som skal tilføres skolen, sånn at elevene kan få denne 6-timers skolen? Hva slags kompetanse er det du vil føre inn i skolen? Nå slipper vi programmet vårt neste uke, på onsdag eller torsdag, jeg husker faktisk ikke hvilken dag det er. En av forslagene våre der er at alle ledere på SFO skal ha pedagogisk kompetanse, og det er en viktig start. Det var en utvikling for 10-15 år siden, og under den forrige borgerlige regjeringen, der man begynte å nedprioritere den faglige pedagogiske kompetanse hos lederne i skolen. For eksempel så har man sluttet med krav om at rektor skulle ha pedagogisk kompetanse på den tiden, og det ser vi virkningen fortsatt. Det er to ting vi har ettervirkningen fortsatt. Det er det ene, at man begynte å se på ledere i skolen som enhetsledere framfor pedagogiske ledere. Det andre som henger igjen er det store droppet i lærertetthet, som er egentlig det vi diskuterer nå også, som skjedde fra 2004 og utover, fordi Stortinget vedtok å fjerne kravet til antall elever per lærer. Det var en historisk tabbe Stortinget gjorde, fordi det kommer til å ta mange år å komme seg opp igjen på det nivå vi hadde på lærertetthet før det. Det er veldig rart å en regjering vedtar noen ting. Rett etterpå tar en ny regjering over, styrer 7 år og mener at det siste vedtaket regjeringen gjorde når de forlot var det verste de har gjort, og de har ikke gjort noe med det. Fordi nå har tross alt SV styrt her i departementet i 7, snart 8 år. Hvis dette var det dummeste som var gjort, hvorfor har man ikke gjort noen ting med det? Hvis det er liksom sånn at læreren er viktigst, hvorfor har man da ikke gjort noen ting med det? Man har prioritert helt andre ting. Og det er det egentlig her skoledebatten handler om. Det handler om hva er det vi skal få gjort noe med. Skal vi sørge for at ungene er lenger på skolen, eller skal vi sørge for at de får mer ut av de timene de faktisk er der? Det er vi uenige om. Vi prioriterer ulikt. Det er sånn at du kan gjerne drømme om at SFO-lederen er pedagogisk utdannet. Men læreren er jo ikke pedagogisk utdannet i norsk skole engang. Kan ikke vi begynne på det da? Kan ikke vi begynne på med å sørge for at de 9000 lærerne som underviser i norsk skole, som ikke engang er lærere, at de får den pedagogiske kompetanse. Skal vi begynne på i den regningen, så kan vi begynne på med at vi kommer til å mangle 20 000 lærere snart, hvis vi ikke gjør noen ting. Ja, da har vi fått flere til å søke på lærerstudiene, men hver fjerde plass står ledig, på grunn av frafall. Jo da, vi har gjort noe for å gjøre lærerutdanningen bedre, men vi trenger et skikkelig løft for å gjenreise respekten for læreren som kunnskapsformidler. Trine, det skal vi prate om, lærerutdanning. Den skal vi komme tilbake til hvordan vi skal få flere til å søke på lærerutdanningen. Men det mangler jo en del... Ja, sorry. Ja, du kan fullføre. Jo, det mangler jo en del lærere her. Og når dere da skal ha en heldagsskole, det har vi jo ikke tenkt, men jeg synes det er jo en fin polemikk fra Trine her, men det blir litt for enkelt. For det første var det ikke det siste vedtaket dere gjorde, Trine Skei Grande. Det ble gjort i 2004 og hadde store konsekvenser for skolen. Og du skal ikke spole mange årene tilbake før fylker og kommuner i hele landet ble tvunget til å kutte mange titalls millioner i skolebudsjetten sine, fordi Erna Solberg, som Trine satt sammen og styrte med, sa at kommunene fikk klare seg på mindre. Vi hadde en utdanningsminister, Kristin Clemet, som sa rett ut, og hun la stolthet til det også, at det er, hun sa, det er ingen sammenheng mellom hvor mye ressurser du legger inn i skolen, og resultatet du får inn i andre enden. Og resultatet av det var jo at i 2004-2005, etter at den borgerlige regjeringen gjorde det vedtaket, så måtte Sør-Trøndelag fylke kutte 104,7 millioner i den videregående skolen, og de borgerlige partiene prøvde å fortelle oss at nei, det har ikke noe å si for kvaliteten. Det blir det for enkelt å snoke seg unna. Så er det sånn at vi har jo økt lærertettheten nå. Altså for eksempel så har vi øremerket 600 nye lærerstillinger i år.
som nettopp ble lagt fram i statsbudsjettet. Det syns heller Venstre ikke er bra, for de er mot øremerking. Så det er litt sånn gærent okke som. Vi har også økt overføring til kommunene med mange titalls milliarder kroner, som de borgerlige ikke hadde tenkt å prioritere, fordi de mente at kommunene hadde mye mer å styre med. Jeg er ikke med på den der leken vi har holdt med i 10 år, hvor vi forteller hverandre at hvor mye penger du bruker på ressurser i skolen, ikke har noe å si for resultat som kommer ut i andre enden. For meg er det helt åpenbart at det har mye å si. Jeg kan fortelle dere hva 600 lærerstillinger har styrt på den måten som SV har gjort det betyr. Jeg kan gi dere et eksempel. Grimstad. Grimstad var skoledebatt en av de store områdene som det var valgkamp på. Fordi at de hadde lav lærertetthet. Det var noen som drev valgkamp, skal ikke røpe hvilket parti, som drev valgkamp på å få opp lærertettheten i Grimstad-skolen og vann valget på det. De økte lærertettheten fordi at den har vært altfor lav under andre styrer. Økte lærertettheten så mye at hvis de hadde drit i å dreve valgkamp på det, hvis de bare ganske enkelt hadde sagt at dette går bra, så hadde de kommet til å fått en hel haug med lærerstillinger fra Kristin Halvorsen nå. Men fordi at de drev valgkamp på det og løftet skolene, så får de da ingenting. Hva er rettferdig med det? Hva er rettferdig med en sånn type? Jo, de lokalpolitikerne som ikke har prioritert skole, de skal få. De lokalpolitikerne som virkelig har kjempet for å få flere lærerstillinger, de får ikke. Sånn betyr øremerking. Og så det er mulig at man er lei av å være med et ressurser, men bare gi dere et lite, kort, enkelt regnestykke som alle klarer her. Det er jeg brennsikker på. Når vi gikk ut av regjering, så var statsbudsjettet på ca. 600 milliarder. I år passert statsbudsjettet over 1000 milliarder. Hele statsbudsjettet. Fra 600 til 1000. Og det har skryt over at man faktisk har gitt mer penger til noe. Når man har vært sjef i en sånn økonomisk fantasiverden som Norge befinner seg i, ja, det er litt sånn som mora mi sier, at det å skryte av at man har brukt mer, er ikke nødvendigvis noe å skryte over. Det man må skryte over, det er at man har fått gjort mer. Og har man egentlig det? Nei, lærertettheten har ikke økt med et fnudder i løpet av denne perioden. Jo, det har blitt litt flere lærere, men det har blitt veldig mye flere elever. Så det skal vi få. Ja, takk. Ja, derfor mener jeg at vi i større grad må prioritere å øke lærertettheten, og med Trines logikk da, så vil jo ikke det skje. Ikke sant? Det er jo ikke bare politikere som ikke har prioritert lærertetthet som får glede av de øremerkede lærerstillingene som kommer i statsbudsjettet. En av indikatorene er for eksempel at man har valgt ut skoler som har en større andel elever på spesialundervisning enn andre. Og det er en annen ting som jeg mener Venstres skolepolitikk er for blind på. De store sosioøkonomiske forskjellene som gjør seg gjeldende i skolen, og som gjør at en del av Venstres skolepolitikk, bare for å spore av kort, både på privatskoler, på såkalt fritt skolevalg og så videre, slår uheldig ut. Og så har jeg hørt den her 600 milliarder til 1000 milliarder kroner før. Det kalles også inflasjon. Det er ikke sånn at vi har 400 milliarder kroner i 2005-kroner mer enn det de borgerlige hadde, men vi har prioritert annerledes. For eksempel har vi gitt 950 000 vanlige mennesker skatteletter på formuesskatten og tatt inn mye mer i toppen. Og vi har valgt å ikke gi flere skatteletter, sånn som de borgerlige har lyst til, men å drive sånne så enkle regnestykker som er så enkle. Nei, på ingen måte, på ingen måte. Men det at vi har prioritert å øke kommuneøkonomien, det at vi har prioritert å bruke mer penger på skolen, er jo ikke noe jeg gidder å sitte og skamme meg over. Og utover det så er det ikke sånn at hele bruttoøkningen av hvor mange kroner statsbudsjettet er på, er reelle 2005 kroner. Det er også inflasjon, og det vet også Trine Skei Grande godt. Kommentar på det kort før vi går over neste tema. Jeg skal ikke se noe på det, for det tror jeg forsamlingen her er smart nok til å finne svaret på selv. Men poenget er at det har ikke blitt noen flere lærere. Man har hatt masse mer penger, man har gitt så mange, men det har ikke blitt noen flere lærere. Og nå skal man ha flere timer. Og ikke belære Venstre om det at skolen er sosialt utjevnende. Det var vi som fant på dette felles offentlige skolen. Og det å påstå, altså, nå kjenner ikke jeg Trondheim så godt, for at jeg er Oslo-politiker, det hører jeg alt. Men i Oslo har man da innført fritt skolevalg. Det er mulig at noen syns at det er et folk som kommer fra fattige familier og bor i fattige boligområder, kan bo på områder der det vanligvis bor bare rikinger, at det er fryktelig. Jeg synes at det er like, altså det at vi bare har geografisk inndeling på videregående skolenivå, betyr at det er bare dem som er rik og bor sammen som går på skole sammen, og bare dem som er fattige og bor sammen som bor på skole sammen. Det at vi faktisk kan velge på tvers av det, og det at skolen kan klare å utvikle en profil som ikke bare handler om det, men handler om at du faktisk velger skole på grunn av andre ting også.
Så er det, jeg mener at det er ganske rettferdig og ganske sosialt utjevnende. Og så en liten kommentar om spesialundervisning, for vi bruker enorme ressurser på skolen. Jeg kom inn på dette med fri skolevalg, og da kan vi fortsette med det. Kan du tenke om fri skolevalg? Er ikke det greit at elever og foreldre selv kan få bestemme det? Kan jeg først snakke litt mer om ressurs? Om ressurser i skolen? For det er en uenighet mellom SV og Venstre som er ganske viktig og som vi ikke har snakket om. For Trine peker på noe viktig da. Vi bruker mer penger enn før. Kommunene har mye mer penger enn da de borgerlige styrte, og likevel så kommer ikke nok av de ressursene til skolen. Det betyr at jeg mener at vi må være mer åpne for å se på muligheter for å øremerke en ressursøkning i skolen, sånn som måtte til for å for eksempel få kanalisert de pengene som trengtes inn i barnevernet for å få et løft der. Og det hadde vært interessant å utfordre Venstre på. Når det gjelder fritt skolevalg, eller såkalt fritt skolevalg, så er det ikke noe at vi har rent geografisk inntak i Sør-Trøndelag heller. Det vi har der er en modell der du vekter bosted og karakterer sånn at så mange som mulig kommer inn på sitt første valg, og så få som mulig må flytte hjemmefra mot sin vilje for i det hele tatt få en videregående skoleplass. Før jeg tok over som leder for utdanningskomiteen i Sør-Trøndelag fylke i 2003, så var det mer enn 300 elever i året i Trondheim som måtte flytte ut av kommunen for å få en skoleplass. Frafallet blant de elevene var høyere enn blant noen andre elever. Over halvparten av de falt fra i løpet av det første året. Det kan godt hende at det er en sånn flott valgfrihet i borgerlig verden. I min er det ikke det. I min verden er det valgfrihet for de som er på toppen, på bekostning av noen andre. Og i Sør-Trøndelag i dag så har vi et system der du kan søke på hvilken skole du vil, uansett hvor du bor. Men bor du nære skolen, så prioriteres du først. Og det synes jeg ikke er noe sånn der... Det har blitt brukt alle mulige ord om det i debatten i Sør-Trøndelag, alt fra stalinisme til... alt mulig annet rart. For meg høres det ut som sunn forlitt. Har det også da ført til mindre frafall blant elevene i den videregående skolen? Det er færre som... Ja, det er mange, mange færre som flyktes fra sin hjemkommune mot sin vilje enn før. Og det er en gruppe som faller fra hvis de er nødt til å flytte. Nå er det sånn at fylket oppsøker hver enkelt elev som ikke har en realistisk sjanse til å komme inn på noen av sine valg i det hele tatt, og finner en personlig løsning for hver enkelt av dem. Og det fører til at flere av de gjennomfører, det er jeg helt sikker på. Jeg satt i skoleutvalget i Nord-Trøndelag for en tid tilbake, når det virkelig var virkelig stalinistisk på at du ikke fikk lov til å bytte andre skoler enn det som var nærmest. Og jeg må bare si det, nå så jeg Trygve Bragstad kom inn, så poenget er at da var det bare jeg som stemte for fritt skolevalg av alle partiene. Selv FRP og Høyre var mot det. Og da satt vi med anka fra ungdommer som hadde gått 9 år på skole, som det da var, og har blitt mobba alle årene, og syntes det var helt forferdelig. Og som søkte intenst om å få bo til bestemor for å gå på en videregående skole og skifte miljø. Og man fikk nei. Det var flere sånne. Så kan ikke vi heller lage systemer som handler om et best... Jeg tror jo at Vest videregående skoler får mulighet til å utvikle profil, til å utvikle spesielle fagområder man er opptatt av, til å utvikle en faglig profil, så får du ikke bare rangering for at det er bra og dårlig skole. Nei, du får forskjellige skoler, for ungdommer er forskjellige. Det er forskjellige ting man ønsker å gå. Noen vil gå på en litt streit skole, noen vil gå på en litt utfrikket skole, noen har lyst til å ha drama som valgfag, selv om man går på realistlinje, og... All den valgmuligheten som ligger i det å utvikle temaskoler, tror jeg kan demme opp veldig for at du lager en sånn rangering om at noen er gode og dårlige skoler. Og i Oslo har vi klart å få til det, og vi har den fulle valgfrihet, og der velger folk mye mer ut fra identitet, hva det er man har lyst, hvilken profil man synes man passer inn i som skole, like mye som det at man velger fra karakter. Hva slags frafall sliter du opp med i Oslo da? Jo, vi sliter med frafall, spesielt på yrkesfaglige linjer. Men det er ingen sånn skole som er sånne store frafallsskoler. Hvis du, da kan jeg karikere litt, hvis du er litt utfrikket, så går du på Nissen. Hvis du er veldig streit, så går du på KG og sånn. Hvis du er sånn halvveis utfrikket, så går du på Foss. Hvis du er veldig streit, så går du på Lambertseter. Veldig vanlig. Mange skoler liksom utvikler profiler som handler om at du skal følge deg hjem, du skal klare å utvikle deg som faglig, i en setting som både handler om en faglig profil, men som også handler om et tiltrekk i spesielle ungdomsmiljø, og har klart å gjøre det på en god måte. Men det har det vel også kanskje i Trondheim?
disse profilene på skolen? Ja, og poenget at vi har jo hatt et annet system enn det Trine Skei Grande prediker nå i 9 år, og det er ikke sånn at skolene ikke har noen profil i Trondheim, jeg kjenner meg ikke igjen i det. Det er veldig lett å argumentere mot en stråmann der elever som tragisk nok har blitt mobba i mange år ikke får hjelp, men jeg kjenner meg ikke igjen i det. Det er ikke sånn. For det første så kan du søke om å gå på skole hvor du vil, og i veldig mange tilfeller så kommer folk inn. Det er jo ikke bare folk fra Trondheim som går på Trondheim katedralskole for eksempel, som er en veldig populær skole. Og for det andre så er jo mobbing, det er et problem som du ikke kan løse ved inntakssystemet i skolen. Det løser du på helt andre måter i skolen. Og det systemet Trine beskriver da, som er en vekting eller sunn fornuft, eller hva du sa i sted, det er jo det vi har her i Sør-Trøndelag, og det er viktig av en annen grunn da. Du finner knapt én lærer eller én rektor utenfor Trondheim som er villig til å kjempe noe for høyresiden sitt såkalte frie skolevalg. Og det er fordi det i alt for stor grad fører til at mange elever blir fortalt hele livet, ikke fordi skoler har ulike profil og de ulike typer med trivsel på ulike skoler, de blir fortalt av hverandre at skal du gå på en bra skole, så må du gå på den og den skolen i byen. Og da hadde vi sånn utveksling av elever. De flinkeste elevene i distriktene kom inn i byen, og de svakeste elevene i byen ble sendt ut i distriktene. Og dere kan jo tenke dere hva det gjør med det sosiale miljøet på mange av distriktsskolene vi hadde i Sør-Trøndelag. Mange lærere syntes det var dramatisk, de ville ikke tilbake til det systemet man hadde før. Det systemet vi har i Sør-Trøndelag i dag er bra, det er ikke ufritt, det er fornuftig. Men her er forutsett på en måte at en skole, den er bra, og en annen skole er dårlig, og sånn er det. Men sånn blir det av såkalt fritt skolevalg. Nei, skal jeg fortelle det? Det er jo ikke de som sier det, det er jo sånn det blir. Nei, men du får det jo til å høres ut som dette da faktisk er en som matematikker. Og i et godt eksempel, når jeg var skolebyråd i Oslo, så hadde vi en skole på vestkanten som var dårlig. Som hadde masse frafall, som hadde veldig lave søkertall, som alle lærere flykta fra, en helt Ullern videregående skole. Så ringte vi en rektor, som var kjent for å gjøre en bra jobb, og sa at her har vi et problem. Denne skolen er et problem, vi mister masse elever, det er kjempestort frafall, det er ingen lærere som har lyst til å jobbe. Du skal få jobbe, men da må du snu hele trenden. I dag er Ullern en av de kuleste skolene å gå på. De har et kjempebra samarbeid med Rikshospitalet og Oslo Cancer Cluster. Dette er det stedet du går hvis du har lyst til å bli lege. Fordi at dette er veldig godt koblet opp mot de institusjonene. Poenget er at du må snu sånne trender. Hvis en skole viser seg at ingen vil gå på den, så må man jo gjøre noen ting som politikere. Da må man jo virkelig snu den trenden og si, ikke bare si at nå skal alle få lov til å gå på den skolen, så vi skal tvinge folk til å gå på den dårlige skolen. Du må gjøre den dårlige skolen god. Og hvis ingen vil gå på den, da må det være et kraftig signal om at her må vi snu oss på tak. Finn en god ny sjef, snu trenden. Prøv å få dette til å bli en god og spennende skole. Og søkertall er en veldig god indikasjon på om den gode elever er ikke dum. Hvis ingen vil gå på en skole, da må vi gjøre noen ting med den. Og jeg tror at det er et godt signal til politikere, det er med å finne ut hvordan man skal styre, hvilke skoler man virkelig må ringe opp en ny dyktig rektor og se at her har vi en utfordring. Vær så god, sett i gang. Det var vel godt det de gjorde på Ullern, var ikke det store? Jo, det høres helt ypperlig ut det. Men jeg tror vi er litt ved sakens kjerne. For når det kommer eksempler fra Oslo, så er debatten en litt annen av det, fordi du i Oslo har et fenomen du nesten ikke har noe annet sted i landet. Du har en veldig definert øst- og vestkant med sterke sosiale forskjeller. Og geografiske sosiale forskjeller, det har vi i alle byer, men i Oslo er det veldig sterkt. Der er det øst og vest. Tar du T-banen fra vest og øst, så synker levealderen med 7-8 år fra den ene enden til den andre. Blant menn, ja. Jeg ble arrestert av Venstre faktisk på overgivet tallet der, så det tør jeg aldri å gjøre igjen. Så, sånn er det ikke andre steder. Og det er der jeg tror vi er. Jeg er lei av at Oslo-politikere presser sin virkelighet fra Oslo på resten av landet der det ikke passer. Det var det Kristin Clemet gjorde. Hun la fram en stortingsmelding i 2004, som heter Kultur for læring, hvor hun ville ha nasjonalt fritt skolevalg. Og så fortalte hun et par suksesshistorier fra Oslo, der øst- og vestkantelever fikk møte hverandre og gå på samme skole, og det er veldig flott. Problemet er med å gjennomføre den politikken andre steder enn i Oslo. Så får du et motsatt effekt. For da sørger du for at alle elevene som er lik, som tilhører det samme sosioøkonomiske segmentet, havner på samme skole. Og internasjonal forskning og all erfaring viser at
alle elever har godt av å møte ulike, ikke bare ulike farger, ulike religioner, ulike kjønn, men også ulike nivåer. Da lærer alle bedre, og det får de ikke med det systemet Trine snakker om, for jeg kan også komme med masse sånne lokale suksesseksempler. Charlottelund videregående, ta og sammenlign kvaliteten på studiespesialisering der, for 10 år siden, da det var et borgerlig inntakssystem her i fylket, med det fantastiske studiespesialiseringstilbudet de har fått det der i dag. De har både med lokale ildsjeler som Ivar Sognli og andre gjør, men det har også med å gjøre at vi nå har et inntakssystem som ikke sier til elevene fra de er 13-14 at er du en sånn type, så skal du gå der, er du en sånn type, så skal du gå der, og gjør det litt svagt, da er det ikke annet håp, for det er en Brundalen. Og sånn var det her, jeg husker det godt, for jeg gikk på videregående skolen her i fylket for 10 år. Men jeg kommer fra Overholla. Og det trumfer alt. Det er hvertfall ikke fint. Og da er poenget med hvis du i Nord-Trøndelag har veldig lyst til å gå på en annen skole enn den som er nærmest, da har du oftest en god grunn. Og det er det som er poenget med. Da har du en god grunn til å ønske noe annet. Du har en god grunn til å faktisk ønske å bo på hybel, fordi det enten er en skole som er så spennende, eller et miljø som er så spennende at du har lyst til å være i det. Og da er bare med, hvis det da finnes skoler som ingen vil gå på, da må vi gjøre noe med de skolene. Det er et kraftig signal til alle politikere, om at hvis ingen ungdommer har lyst til å gå på denne skolen, da må vi gjøre et løft for den skolen. Da må vi ta grep i forhold til ledelse, vi må se på ressurser, vi må se på om vi har riktige lokaler. Det er noe med her, når elever, så mange elever velger, så må det være noe med at de faktisk går veldig rett. Og vi skal ikke lage et undervisningstilbud laget for oss. Vi skal lage et undervisningstilbud for de elevene. Og når de elevene velger noe, så er det fordi at de vil ha det. De vil ha en sånn type skole. Da må vi kanskje gjøre noen litt større, noen litt mindre, men vi må først og fremst satse på de skolene som da får et dårlig rykte. Og det er det jeg mener, at det ligger her noen signaler fra elevene som vi bare må ta innover oss. Ikke bare lage en skala over noen er god og dårlig, og så får det bare stå til. Jeg mener at vi må ha en satsing på de skolene som vi da ser dette ut, for da er ikke de gode nok hvis ingen elever vil gå på. Jeg tror vi snakker litt forbi hverandre, Altså, du kan jo gjøre det her i Sør-Trøndelag. Hvis du bor et sted og absolutt vil gå et annet sted og flytte til Bybøl, så kan du det. Men vi har et system som sørger for at den valgfriheten ikke går på bekostning av noen som bor nær skolen du søker deg til, og som har svake karakterer. Og det er faktisk en sperre i systemet som jeg er for. Det betyr ikke at folk tvinges til å gå der eller der, men det betyr at vi legger en større geografisk begrensning enn i et helt fritt opptakssystem. Så vet ikke jeg helt hvordan, jeg er jo født i Oslo, men jeg er jo etnisk trønder da, så snakker jeg litt rart. Men vet jeg ikke helt hvordan tilstanden er overalt i Oslo, men her i Sør-Trøndelag har vi ikke skoler som ingen vil gå på. Det vi derimot har, er skoler som mange vil gå på, men som vil bli lagt ned med Venstre sin privatskolepolitikk. For det er når du får kombinasjonen av såkalt fritt skolevalg, og en masse privatskoler i Trondheim sentrum som får statlige penger for å utkonkurrere den offentlige skolen. Da forsvinner private skoler og eierskap, det skal vi komme tilbake til. Ja, det er veldig bra. Men vi skal innom noe, var inne om så vidt dette med leksehjelpsordning. Det ønsker SV å utvide. Mm. Hvem er det som trenger leksehjelp? Jeg tror det segmentet for det aller viktigste med leksehjelp, det er de elevene som begynner å komme i en alder der det ikke nødvendigvis er sånn at foreldrene kan hjelpe til med alt. Og fortsatt er det sånn i norske skolen, selv om vi har et veldig høyt utdanningsnivå i befolkningen, så er det sånn at når elevene blir 11, 12, 13 år, så har de en del pensum på skolen som er vanskelig for en del foreldre å hjelpe dem med. Og det tror jeg er en av grunnene til at du nærmest kan spore, du kan finne sånne... Er det noen som har lest boka Freakonomics? Nei, det er en bok som viser de mest latterlige sammenhenger mellom helt tilfeldige ting. Altså hvordan du kan misbruke statistikk. For eksempel så kan du si at det er en sammenheng hvor mange bananer du spiser i California og risikoen din for å drukne. Sånn, det er bare tilfeldig. Men noen ganger så er det noe i sånne korrelasjoner. For eksempel hvor mange bøker foreldrene har hjemme, og hvilke karakterer du går ut til ungdomsskolen med. Derfor, ja, du må gjerne le, men sånn er det. Altså, det er ikke jeg som sier det, det er statistisk sentralt. Hvem er det som trenger leksehjelp, Storbjørn? Det er de elevene som ikke har foreldre som enten kan hjelpe til faglig med leksene, eller har foreldre som jobber på tider som gjør at de sjelden ser foreldrene sine mens de gjør lekser.
Og det er fryktelig viktig, for hvis vi ikke sørger for at de elevene også får løftet seg, så starter mye av det gapet som senere fører til store sosiale skiller og frafall i videregående skole. Så spesielt 5. til 9. klasse, eller til 10. klasse, synes jeg er viktig. Stemmer det, Trine Sjekvande, at det er de som skiler litt i grannet som blir flinkere av denne leksehjelpen? Ja, det var i hvert fall fryktelig rart hvis man mener at det er de eldre elevene som trenger hjelp av, at man da i lovfeste det til de yngste. Men som da regjeringen har gjort. Men snakker om utvidelsen da. Ja, fordi vi har liksom ment at det er den gruppa som man burde ha prioritert først. Så vi har i budsjettene våre og i lovforslagene våre ment at det er ungdomsskoleelever som trenger først og fremst leksehjelp. Men, og så mener jeg at hvis leksehjelpen skal funke, da må du ha folk som kan fag. Så du må faktisk ha like store fagkrav til leksehjelp som du i dag har til lærerjobben. Mens i dag ser vi at man har laget leksehjelp for de aller yngste med ufaglærte. Det funker ikke. NOVA har gjennomført en undersøkelse som viser at det faktisk øker forskjellene. For det er bare dem som kan det fra før. Hvis jeg har fått brukt de pengene som jeg ville, så har jeg sagt at dette får skolene brukt på de grupperne som de tror trenger det mest. Og gjerne være kreativ for å finne ut hvordan du skal nå dem. Jeg nevner et eksempel fra Gamlebyen da, som jeg bor i Oslo. De har masse mødre som ikke kan å lese. De har masse analfabetmødre. De har egne kurs for mammaer som ikke kan å lese, med hvordan mammaer skal legge til rette for lesing. Det er sånn, det må være stille. Du kan spørre barnet ditt hva barnet har lest. Ja, de har egne kveldskurs for mødre for å legge til rette for leksehjelp. Fantastisk. Kjempebra. Men det passer ikke inn i hele lovfestet retten til ufaglært leksehjelp i de første årene. Hvorfor kan ikke skoler og kloke lærere som vet hva det her ungene trenger, få lov til å lage ordninger som når akkurat dem som trenger det mest. Fordi sånne lovpålagte ordninger, egentlig så er det en stor skolesysreform. Jeg var i Hurdal kommune her om dagen og så logistikken med SFO, leksehjelp frem og tilbake, som gjør at de nå har sluttet med skolebuss, men bare kjører drosja, for det er så mange ulike tidspunkt ungene skal til og fra. Så jeg mener at skolen og lærerne er best til å se hvordan de kunne ha definert bruken av leksehjelp og det å få ordentlig faglærte, og så nå dem som trenger det aller, aller mest. I stedet for å lage generelle ordninger for alle lovfester, som det vi har gjort med det. Men hva slags kompetanse krever SV at den som gir denne leksehjelpen har? Hva slags kompetanse er det lærere da? Ja, fortrinnsvis i de eldre trinnene i hvert fall så bør det jo være det. Det Trine, eksempelet Trine kommer nå, med logistikken, SFO, leksehjelp, drosje og så videre, er det beste argumentet jeg har hørt så langt for heldagsskolen, som Venstre er mot. For det ene øyeblikket så er du liksom mot et nytt tiltak i skolen som på noen som helst måte utvider skoledagen, fordi du binder opp pedagogiske ressurser, og det neste øyeblikket så sier du at det er mot leksehjelp, for det er ikke lærere som gjennomfører. Da må du bestemme deg. Det går ikke an å være, mener begge dere samtidig. Så det her er jo liksom kjernen i heldagsskoletankegangen vår, da. Hvis du har lærere til stede, så kan hjelpe til med lekser. Du har folk som kan sørge for fysisk aktivitet. Du har fellesarealer der folk kan lære sammen. Det er jo det vi har bygd den norske suksesshistorien skolen på. Og da mener jeg at du plutselig skal begynne med helt målrettede ordninger, der du liksom tar de svakeste elevene og lager helt sånn skreddersydde ordninger hvor de skal være igjen på skolen. Det passer hverken ikke inn i den norske skoletradisjonen, og sannsynligvis så tror ikke jeg det er riktig. For som jeg nevnte i stad, all erfaring tilsier at elever lærer bedre når det er ulike elever på ulikt faglig nivå som er et læringsfellesskap sammen. Og er det enda en ting som er problemet med at vi opphevet der i normtalsordningen i 2004, så var det at det i stor grad opphevet der ideen om klasser og læringsfellesskap. Jeg er ikke for at vi skal drive og regulere, det skal være så mange elever, og de skal sitte i en sånn og sånn gruppe. Men jeg tror de her læringsfellesskapene, der du ikke kan skille elever fra hverandre og plukke ut, du er dum, du er innvandrer, du har dysleksi til enhver tid, men lager jeg fellesskapene som funker, det tror jeg er en mye bedre vei å gå. Trine? Som dyslektiker, men jeg sier at dysleksi har du til enhver tid, det er ikke noe du har bare i sånn. Men her er vi litt av kjernen med forskjell. Altså, jeg liker jo Snorre, jeg synes han er en utrolig grei fyr. Men vi er liksom sosialister og liberaler, og her er vi litt ved kjernen på forskjellen mellom oss. Fordi at du forutsetter at du er best til å vurdere hvordan du skal nå akkurat de gruppene. Du forutsetter at hvis en lærer får muligheten til å bestemme hvordan han disponerer noe sånt, så kommer læreren til å gjøre noe som er dumt for læring. Jeg tror ikke det. Jeg tror at skolen faktisk klarer å organisere dette på gode måter.
Jeg tror faktisk at når kommuner får lov til å bestemme selv over SFO-ordninger og leksehjelp-ordninger, så kommer de til å lage system som fungerer bra både for foreldre akkurat i den kommunen og for de elevene. Jeg tror at det faktisk ganske kloke avgjørelser når du delegerer makt nedover, og da er vi ved kjernen av forskjellen. For jeg tror at det setter mange kloke hoder som kan lage gode ordninger rundt ungene. Det handler ikke om at det bare er liksom unger som sliter som skal få leksehjelp. Men kanskje finner man helt andre ordninger. Men det er da ikke mulig med leksehjelp-ordninger å si at på Gamlebyen skole prioriterer vi å lære foreldre å lage rammer rundt unger som gjør lekser for de pengene. Det går ikke an. For vi har lovpålagt ufaglærte skal hjelpe de aller minste så og så mange timer og basta bom. Jeg tror på lokal kunnskap. Jeg tror på at det å delegere makt til lærere gjør at de lager gode ordninger. Jeg tror at kommunepolitikere skjønner hvordan de skal organisere skolehverdagen godt i forhold til SFO, leksehjelp og det som er skole. Hvorfor kan lærerne bestemme det her i skolen? Altså, jeg tror ikke lærerne er drevet av dårskap. Det er jo ikke akkurat SV, det er jo snarere de borgerlige som de siste 10 årene til stadighet snakker om hvor dårlige norske lærere er. Så det er noen framstilling av hvordan jeg oppfatter norske lærere som jeg ikke kjenner meg igjen i. Hvorfor kan ikke lærerne selv eller den lokale skolen selv få bestemme hvordan man skal benytte seg av denne ordningen? Sånn som Hvordan lærere legger opp ordninger, synes jeg godt kan være opp til skolene selv, men det å sammenstille, det å ha en lovfestet rett til en hjelp som kan løfte elever, og det å detaljregulere hvordan det skal skje, det blir for dumt. Og spesielt for dumt blir det når liksom motsatsen som Trine kom med som argument, nemlig godt skole-hjem-samarbeid, ble avformalisert av Venstre i regjering. Det var jo Venstre og Høyre som begynte å kutte båndet, de formelle lovfestede båndet mellom skole og hjem, også det i 2004. Jeg er helt for, altså, leksekurs for analfabetmødre høres helt fantastisk ut. Kjempeflott, det er jo SV'er, altså, det er liksom superbra. Men du kan ikke sette det opp imot leksehjelp, og spesielt ikke når vi vet at hvilken bakgrunn elevene har, hva slags foreldre de har, hvilken jobb foreldrene de har, og utdanningsnivået til foreldrene i så stor grad påvirker prestasjonene til elevene, ikke bare tidlig i skolen, men resten av livet. Altså, det er grunnleggende forskjellig syn på hvor du skal bevilge ressursene. Noen tror vi skal bruke loven, jeg mener at vi skal bevilge ressursene ned på skolen, for skolen finner de gode ordningene. Det er forskjellige syn vi har. Det er en veldig god måte å vise bildet mellom et sosialistisk og et liberalt syn på hvor makten egentlig blir ligge. For det regjeringen har gjort, det er at de har lovfestet rett. Det er ufaglært til det minste. Det har man lagt i loven. Dette er en av de tingene som SV virkelig har prioritert i denne perioden, å endre loven for å få, i tillegg til de bananene som vi snakket om så mange ganger. Det er vår lovfeste. Men, og det kan du ønske virkelig å bruke loven til. Hva du ønsker, når redder du setter ned og tenker, nå skal vi sannelig forandre loven. Når vi har makten i 7 år, skal vi virkelig forandre skolelovgivningen. Hva prioriterer da? Jo, ufaglært leksehjelp til de aller minste, antageligvis dem som trenger det minst, og så bananer, og that's it. Det er det de har forandret på 7 år. De kunne ha gått inn og sagt at vi vil heller ha den nede lærertettheten å snakke om. Vi kunne ha holdt det man lovet i Soria Moria, nemlig at man skulle innføre en sånn minstenorm. Men man gjorde faktisk ikke det. Hvorfor gjorde man det? Jo, fordi det som vi har holdt på å chatte om i en evighet, nemlig at du må ha flere lærere, viste seg å slå inn på SV som et hardt slag, og så laget man en sånn øremerket ordning til de aller svakeste skolene i stand. Jeg mener, hvis man virkelig... De svakeste skolene? Ja, dem som har dårligst resultat og lavest lærertetthet, det er de to indikasjonene dere har. Ja, var det ikke du som ville måle rette midlerne nettopp da? Ja, men da må du jo... Det er jo ikke at det er sånn at du skal premiere de skolene, de kommunene som ikke har prioritert lærertetthet. Her snakker vi om å delegere makt ned til faktisk hver enkelt lærer og hver enkelt skole, og gi de muligheten til å bruke de leksehjelpspengene på en klok og god måte. Uten å si at det er bare de yngste som skal få lov. Det må være ufaglærte, og det er de kravene som ligger i loven. Så jeg har tro på at det finnes ganske mye kloke hoder i norsk skole også for å kunne gjøre det. Men her kan vi holde på med en evighet, så jeg tror ikke... Vi skal gå over på innholdet i skolehverdagen. Takk for det. Og da lurer jeg på hva slags fag Venstre ønsker skal vektlegges mer enn hva den sittende rød-grønne regjeringen gjør i dag. Du,
må alltid vektlegge det som kjernekunnskapene. Det å kunne lese en veldig viktig forutsetning. Så har vi snakket om noen andre fag. Vi snakker også blant annet om at du bør rydde opp i en del av de fagplanene vi har. Norskfag i dag er et sånn sammensurium av veldig mye rart. Jeg ville ha gjort dette et mye mer renere norskfag. Så ville jeg ha ryddet opp litt i forhold til samfunnsfag og historie. For jeg ville ha vektlagt historie litt mer. Jeg tror det er veldig viktig i dag at unger som vokser opp i dagens Norge har lært seg både de totalitære rikers historie. Det er viktig å kunne. Det er viktig å kunne ha motkraft mot mange av de nettdebattene som står med veldig rare historiesyn. Det er viktig at du ikke blir så arrogant overfor din egen kultur at du tror at Norge er det eneste perfekte fordi at vi er så rike og har det så fint og demokratiet vår er perfekt og sånn. Du må ha en del historiekunnskap for å kunne takle og være så rik som vi er i Norge. Hva skal du gå på bekostning av? Hvilke fag? Nei, jeg tror at det, norsk trenger ikke å gå på bekostning av noe. Du trenger bare å rydde opp i det faget som er. Jeg tror det blir mye lettere å ha nynorsk og andre fag inn i det også, da. Hvis du klarer å rydde opp i veldig mye av de andre tingene som skal gjøre. Valgfag da, er det viktig? Valgfag er viktig. Jeg har nok ville hatt valgfag mye mer valgfri enn det som jeg vet at på Stortinget. For jeg, i dag er det sånn at Stortinget setter å bestemme hvilke valgfag vi skal ha. Nå, når jeg reser rundt i landet nå, så kommer jeg til skole etter skole der man, der spesielt på små skoler, egentlig ikke har noen valgfag fordi at du har beitfag å velge mellom. Da synes jeg det rart å kalle valgfag. Fordi at det er det de har ressurser til. Så jeg har nok ville hatt mye mer større lokal mulighet for å lage de fagene. Når jeg gikk på ungdomsskolen, så hadde vi valgfag, og da var det sånn at lærerne gikk rundt i skolegården og rekrutterte til fagene sine, for det var litt konkurranse mellom lærerne, for de hadde funnet på noen fag som de hadde syntes lyst til ekstra matte med sånn, eller de hadde lyst til å ha et fag sånn, eller... Og så gikk de rundt i skolegården og sa at vi må være så mange for å klare å få til dette. Kan du ikke bli med da? Kan du ikke få noen flere til å være med på faget? Veldig artig stemning, helt sånn snudd om. Plutselig var vi dem som skulle rekrutteres, og lærere konkurrerte seg mellom om å vinne hele valgfagene. Jeg vil litt tilbake til det, for et valgfag er viktig for både sånn faglig påfyll, men det er også viktig for å gi unger mestringsfølelser på fagområder som de ellers ikke får mestringsfølelser på. Og litt av problemet med fagsammensetningen som vi har i dag, er at veldig mange unger ikke får den opplevelsen av mestring, fordi at de aldri får muligheten til å ha faget de er best i. Fordi at vi har, jeg var og besøkte internasjonale i Fjaler, det internasjonale gymnasiet her, og da slo det meg, der hadde de, alle lærerne satt på sine klasserom og hatt sine fag, og så fikk alle gå imellom. Så gikk jeg inn på til mattelærer, der satt det bare norske elever, og sa, hvorfor har dere gått til mattelæreren? Jo, for vi er dårligst i matte. Så gikk jeg videre, og så kom jeg til kjemilæreren, der satt det tre stykker fra Ungarn. Så sa jeg, hvorfor har dere gått på kjemi? Jo, for vi er best i kjemi. Og det er noe med norsk skole som prøver å fokusere på det vi er dårligst på. Det skal vi jobbe enda mer med. Mens vi av og til kanskje skulle jobbe med det vi er aller best på. Fordi det gir mestringsfølelse, og kanskje fikser vi de fagene vi er dårlige på, når vi da faktisk får muligheten til å gå på de fagene vi er gode. Helt enig med Trine i alt hun sa nå. Derfor har jeg ett spørsmål. Jeg vil bare følge opp, jeg vil bare åpne med ett spørsmål. Hvis Venstre mener det her så sterkt om valgfagene, hvorfor fjernet dere valgfagene sist dere satt i regjering? Det var dere som avskaffet det. Det var jo helt topp. Det var fordi vi hadde to på Stortinget, vi fikk ikke gjøre noe med oss. For det viktigste med kunnskapsløftet var for oss å prioritere etter- og videreutdanning til lærere. Det fikk vi til, vi fikk ikke alt mulig annet. Men det er et spørsmål til Snorre. Hvis du var enig i alt jeg sa da, hvorfor har dere sentralstyrt alle valgfagene da, så vi ikke får den valgfriheten som jeg snakket om? Fordi det er om lag to partier på Stortinget som mener dette, som til sammen går. Det er sikkert! Her sitter vi da, to partier med til sammen 13 stortingsrepresentanter og slipper hverandre. Og det var grunnen til at jeg stilte Trine spørsmål da, fordi vi kan holde på med politikerleken her i timesvis. Og så kan Trine ta alt som står i SS-partiprogram og si, dere har suttet regjeringen selv, hvorfor har dere ikke gjort dette og dette og dette?
Og alle vet svaret hvorfor, sant? Det fordi vi har 11 stortingsrepresentanter, og Arbeiderpartiet har 64. Venstre hadde to, hadde dere tre eller to den perioden? Det var to da, ja. Så får vi rydde av det av deg. Men jeg helt enig når det gjelder valgfag. Der husker jeg selv, spesielt de, når alle elevene kom sammen, ikke sant? Jeg gikk på, nei, nå sporer jeg fullstendig av, jeg skal svare på en helt annen. Ja. Sorry, nå begynte jeg å bli nostalgisk. Jo, jeg vil prioritere. På fag, nå skal vi ha en stor, nå har vi hatt en gjennomgang av kunnskapsløftet som viser en del positive ting og en del negative ting. Og det er en ypperlig anledning til å også gå gjennom hvordan vi setter sammen fag, hvordan de er organisert, og hva fagene skal inneholde. Jeg synes en del ting er viktige. Det ene er, som jeg skal innrømme, vi har snakket for mye om og gjort for lite med, det er yrkesretting av yrkesfagene. Og sørge for at fellesfagene i yrkesfag er mer relevante for yrkesfagelevene. Det er noe nesten alle yrkesfagelever snakker om. Sant? De leser Shakespeare i stedet for å lære seg å faktisk skjønne de her manualene på engelsk som de skal operere i yrkeslivet. For det har de ikke noe særlig befatning med. Så er det å styrke skolen som dannelsesinstitusjon. Da jeg sa det, da Clement la fram sin store plan i 2004, så ble vi i SV latterliggjort. Da kom Høyre, først og fremst, men også dere i Venstre litt, og ser jeg på deg inn og dere andre, og sa sånn her, fotformskole, og dere i SV er bare opptatt av kosen og ikke opptatt av læring og sånn. Men jeg vil slå et slag for skolen som dannelsesinstitusjon. Jeg vil kjempe min dødsdag til en skole der ikke alt kan måles og veies. Grisen blir ikke feitere om du måler den mer, så derfor skal vi snakke om tester og sånn etterpå. Det gleder jeg meg til. Oslo skolen. Vår skole der vi deler ut frukt. Ja, det var det jeg tenkte jeg skulle komme inn på nå. Mat er sikkert en del av SVs danses... Ja. Men det jeg lurer på... Men jeg har et punkt til bare først. Nei, vi må gå videre. Jeg vet ikke hvor mange valgkamper jeg har vært med å dekke som journalist. Det, på en måte, det har vært SV og skolemat, og SV og frukt og SV og... Men er det riktig at en skole skal bruke penger på en kokk og ikke en lærer? Det var faktisk, det sier litt også, det var faktisk bare én valgkamp hvor vi snakket om skolemat. Men motstanderen vår, jeg elsket det og fortsetter å snakke om det. Det er veldig sjeldent jeg snakker om frukt i skolen. Det forholdet jeg har til frukt i skolen er at lærerne synes det er bra, fordi elevene får seg litt sunn mat som holder toppen deres i stand til å lære de siste timene av dagen, og elevene synes det er helt fantastisk topp. Jeg var på Blussevold, min gamle ungdomsskole. De liker det kjempegodt, og de borgerlige politikerne som ville fjerne den ordningen ble bua ut. Og der er jeg villig til å lytte til elevene. Det er liksom ingen penger i året. Det er ganske små det henger seg opp i den frukta hele tiden. Men spørsmålet ditt var mat. Ja. Jeg mener at i et rikt land som Norge, i et land som Norge, der en større andel av de unge blir overvektig enn før, der man er mindre fysisk aktiv enn da jeg var liten, og jeg er ikke særlig gammel, men på enkelte områder kan jeg føle meg ganske gammel, for eksempel hvor fysisk aktiv ungene er, så er det nyttig med bra kosthold. Så tror jeg åpent skal innrømme at så lenge vi er de som er opptatt av det, så er ikke det noe å kjøre den store kampen på nå, fordi hverken Venstre, i hvert fall ikke, for dere er jo mot frukt og alt, dere vil jo ikke at man skal spise på skolen, i det hele tatt. Ikke Høyre, ikke Arbeiderpartiet, synes ikke at dette er viktig, så kommer nok ikke det å liksom fronte det veldig. Men prinsipielt, ja, jeg ser ikke at de skolene som har mat i skolen, lider under det. Med unntak av USA, der liksom de kommersielle kreftene har fått presset gjennom at pizza er en frukt, og at du selger fries i skolen. Men ja, jeg mener at kosthold i skolen er viktig. Kosthold er viktig for læring, og det skammer jeg meg absolutt ikke over. Men er det skolesansvar? Ja, jeg mener det er... Altså, vi har elever på skolen mange timer om dagen, og spesielt vi i SV vil jo ha elevene flere timer i skolen om dagen. Jeg tror ikke man lærer mindre av å være flere timer på skolen, jeg tror man lærer mer hvis man gjør det riktig. Og spesielt da, hvis vi får gjennomslag for en heldagsskole, som også Arbeiderpartiet snakker en del om, så får vi enda større ansvar for at de elevene er i stand til å lære hele dagen, og får i seg litt sunn mat i løpet av den dagen. Og en ting er på barneskolen, der alle har med seg niste, men jeg husker selv hva jeg drev og spiste hvert friminutt da jeg gikk på ungdomsskolen. Og det var ikke ordentlig greier, altså. Og jeg er heldig som ikke har blitt rammet av infarkt enda, for det var ikke bra greier skolen serverte i den kantinen og du betalte for det heller. Jeg tror også en mer organisert matordning i skolen gir skolen et større ansvar for faktisk å tenke over hva det er de serverer skolene i den kantina, for det er fortsatt mye rart, selv om det ser mye bedre ut nå enn for 10 år siden, da det var brusautomater og loff. Ett tema før det blir pause, og det... Ja, du skal få det, beklager. Jeg snakker gjerne om mat, jeg også, det er ikke noe med det. Nei, jeg skulle gjerne ønske at vi skulle ha hatt egen kontorplass til alle sammen, vi skulle ha hatt
Altså, hadde det vært opp til meg, skulle jeg gjerne hatt kellner som hadde kommet og tatt opp bestilling til hver enkelt elev. Det har vært drømmen, det er ikke noe imot det. Men poenget er at hvis du for eksempel da tar skolematordninger som noen naboland av oss har, for eksempel Finland, så er det akkurat like mange barn der som ikke spiser som i Norge der vi har matpakke. Akkurat like mange barn der som ikke spiser ordentlig i løpet av dagen som matpakkeordningen til Norge. Og da er spørsmålet, hva prioriterer man? Og jeg hadde heller ville ha prioritert at de 9000 ufaglærte lærerne faktisk hadde fått fagutdannelse enn de hundrevis av millionene det koster for frukt. For det er ikke noe sånn at du får ikke en lærer for en banan, bruker Kristin Halvorsen å si. Nei, men du får noen lærere for noen hundre millioner som disse bananene koster. Jeg var inn på en ungdomsskole utenfor Oslo her for litt siden som har egen kantine, skikkelig ordentlig kantine, som kommunen har prioritert. Og da stod et stort oppslag i kantina. Men skal du ha frukt, må du spørre en lærer. Vi bruker noen lærerressurser til å stå og kappe opp denne frukten og dele den ut. Dette er snakk om prioritering. Jeg synes det er veldig koselig. Det er veldig hyggelig med frukt. Men hvis jeg har vært undervisningsminister og hatt de flere hundre millioner som dette faktisk koster, koster mellom 200 og 300 millioner hvert eneste år, så hadde jeg brukt det på flere lærere. Jeg hadde brukt de ressursene for at du faktisk har mer kunnskap inne i klasserommet enn å ha mer frukt inn igjen. Så det er sånn, altså veien, du kan ha så mye gode formeninger om alt som er bra, og det, jeg tror jo at du da må faktisk ha noen prioriteringer innenfor skole. Dette skjønner jeg har vært SVs hovedprioritet, dette har de lovfestet, dette har de brukt hundrevis av millioner kroner på mens de har sluttet med makten. Jeg synes ganske enkelt ikke det er viktigst. En kort kommentar før vi går over til å på tide å returnere komplimentet. Jeg liker også deg veldig godt, Trine. Men jeg skulle ønske du argumenterte mer med hvorfor du mener ting, og ikke bare hver gang si jeg vil prioritere annerledes. For sannheten er jo, det er en stråmann, for sannheten er at da Venstre styrte, så prioriterte man hverken det ene eller det andre. Man prioriterte 25 milliarder kroner i skattelette til landets rikeste. Det gjorde ikke vi. Og det betydde for eksempel at vi kunne gjøre videregående skole gratis. Sant? Og sørge for at det endrer var sånn at du ikke måtte betale for bøkene på skolen. Det ville heller ikke Venstre kunne prioritert, men hvis vi bare skal diskutere hva vi vil prioritere og ikke, så er jeg spent på å høre hvilke store milliardsatsinger du kommer med i skolen etter å ha blitt enig med en regjeringsplattform med Erna som har lov til å avskaffe formuesskatten. Det er jeg ærlig talt ganske interessert i å høre. På eierskap. Er det viktig hvem som eier skolen? Nei, det som jeg synes er viktig er hvem det er som får muligheten til å bruke dem og kvaliteten på dem. Jeg kommer alltid til å kjempe mest for den offentlige skolen, men den er viktigst. Vi har 2% i Norge som går på privatskoler eller friskoler. De 2% synes ikke jeg er noe stor trussel mot den offentlige skolen. Hvorfor er det viktig med private aktører? Jo, fordi at det faktisk utgjør alternativ. Du utfordrer oss på pedagogikk, du utfordrer oss på organisering, du utfordrer oss på mange andre områder. Så synes jeg det er viktig at de private tilbudene ikke er så dyr at ikke alle kan bruke dem. Derfor synes jeg det er viktig å ha et tilskuddssystem som gjør det mulig. Så har jo jeg så stor tro på offentlig skole at jeg tror at faktisk folk velger det. Når man snakker om at her skal man komme med private som raserer, så forutsetter jo at alle som har muligheten til å være noe privat kommer til å gjøre det. Men altså, hvis alle kommer til å storme bort fra den offentlige skolen og inn på private løsninger, det tror jeg ikke noe på. Tror de aller fleste synes at den offentlige skolen i Norge er veldig bra. Tror de aller fleste kommer til å velge det. Men de tilskuddet det kan gjøre med å gjøre ting litt annerledes, utfordrer oss på pedagogikk, utfordrer oss på organisering, utfordrer oss på jobbemåter. Jeg prøvde når jeg var skolebyråd i Oslo å lage noen egne skoler innenfor den offentlige skolen som prøvde å teste ut nye pedagogikker. Altså, det er fryktelig vanskelig, altså. Vi bygde en helt ny skole der jeg sa til rektor, nå får du mulighet til å bygge opp et helt nytt pedagogisk team hvis du har lyst. Her er en ny skole. Det funket ikke, for det er et inntakssystem og alt sånt gjør at foreldre forventer at den offentlige skolen skal være noenlunde lik fra skole til skole. Man forventer ikke stor variasjon. Forventer ikke at ungene våre skal ikke være prøvekaniner, svares det da. Så derfor så er det mye lettere å prøve ut nye arbeidsmåter på den måten. Og så tror jeg også at det er veldig mange, når jeg reiser rundt på det som er private skoler i dag, så er det veldig mange elever som ikke har passet inn i den offentlige. Sånn som Montessori-skolen i Oslo har nesten rene spesialskolepreg. Fordi at det er foreldre som har stanget høyre i veggen i det offentlige systemet kjempelengt, som føler seg ordentlig tråkket på.
og som har lyst til å prøve nye måter å jobbe for å lykkes med sine elever. Det de private skolene veldig god ventil for. Det har du også her i Trondheim. Hva det som så gærent, Snorre, at private skoler kan tilby utdanning til for eksempel elever som dette utom den offentlige skolen? Først så jo debatten om Montessori-skolen, Steiner-skolen, private religiøse alternativer er jo over, etter at det er gjort et forlik i Stortinget som KrF også valgte å være med på. Og da har du liksom, når SV og KrF klarer å enes om det, da tror jeg det sitter ganske støtt da, en god stund. Eller kanskje ikke, for de borgerlige er veldig opptatt av dette. Problemet med den, altså høyresiden kaller det friskolelov da, og det er, Venstre pleier ikke å være glad i nyord, men friskolen har de adoptert. Det synes jeg er synd, for det heter privatskole. Her i Trondheim, jeg elsker å bruke Trondheim som eksempel, for Trondheim er det rødgrønne paradis. Her i byen. Tenk for dere. I Trondheim, så i 2000, om jeg bruker litt gamle tall, for det er jo noen år siden høyresiden prøvde det her sist, så kostet en videregående skoleplass om lag 68 000 kroner per det som da var allmennelev. 68 000 kroner. Så sier Trine, jeg er opptatt av at alle har muligheten å gå på disse skolene, og derfor må du ha et tilskuddssystem. Og det er jo riktig, det er helt logisk hvis du skal ha private skoler. Og så tenker staten over, og Kristin Clemet tenkte over, hvordan skal vi gjøre det? Jo, vi legger oss på landsgjennomsnittet, for det er det mest rettferdige. Og nå koster det jo mer å drive videregående skole i Kautokeino enn i Trondheim. Og det betyr at tilskuddet til de private videregående skolene i Trondheim var på mer enn det man brukte per elev i den offentlige. Og i tillegg kunne de private ta 15 til 20 000 kroner i skolepenger på toppen, og så ble pengene tatt fra den offentlige skolen. Og det betyr at fylket mistet mer per elev enn de faktisk brukte på eleven. De private skolene fikk lov til å ta en privat betaling i tillegg, og jeg tror igjen at ressursene du putter inn har noe å si for resultat som kommer ut i andre enden. Og mest alvorlig av alt, det offentlige skolesystemet, spesielt på videregående, hviler på stordriftsfordeler. Det er at vi har litt under av halvparten av elevene som går i studiespesialisering, som gjør det mulig for oss å tilby en del dyre fag, med kommunikasjon, elektro, tipp, og så videre. Når du mister masse studiespesialiseringselever, for det er det de private skolene var interessert i å tilby, de laget sånne skreddersydde søknader som var helt lik Strina, helt lik Katta, for å ta over de elevene, da mister du det økonomiske grunnlaget for å gi et bredt faglig tilbud. Så da får du større valgfrihet på hvilken logo skolen du går på har. Men du får et mindre tilbud i fag, mindre tilbud hvor mange kunne gått yrkesfag, og vi hadde vært nødt til å legge ned flere videregående skoler i distriktene her i fylket. Selbu videregående skole ville ha Røkke. Fosen videregående skole som var nybygd ville kanskje ha Røkke. Åfjord videregående skole ville vært i trøbbel, det ville vært kjempeproblemer for den offentlige skolestrukturen. Til slutt, Høyre og Venstre snakker alltid om at det er bare 2% i Norge som går på private skoler. Og det er fordi, ja, det er pedagogiske alternativer for en del elever som ikke finner seg til rette i den offentlige skolen, og det er de med religiøse overbevisningsgrunner som går der. I Sverige går nesten halvparten av de videregående elevene i private skolen. Og mener Venstre da fortsatt at det ikke tror den offentlige skolen? Det tror jeg. Snorre Påseth, jeg er veldig opptatt av privatskole og friskole, det er virkelig ikke. Jeg bruker veldig lite tid på det. Og så er det, vi kan jo ulike finansiere. Før hadde vi det tilskuddet per kommune, og problemet er at det som skjedde i en oppblomstring av friskolen når vi satt i regjering, det var veldig mange distriktsskoler som ble lagt ned og som ble overtatt av foreldrene. Og da ble det et veldig ulikt støttesystem, fordi et småkommuner så fikk det veldig mye rare utslag. Derfor så valgte man å legge seg på landsnittet. Så merker jeg meg da at det som er paradis, det rødgrønne paradiset, er kommuner som ligger langt under landsnittet ved bevilgning per elev. Sånn at de faktisk lønner seg å være privatskoler. For det var faktisk et landsnitt, og det at da Sør-Trøndelag ligger langt under landsnittet per elev, fører da til at du lager de tabellene her. Og det kan jo være beskrivende nok i seg selv. Det som jeg ikke forstår, det er at man har en sånn klokkertro på at hvis noen får muligheten til å velge noe privat, så kommer de til å gjøre det. Jeg tror ikke. Det er ingenting som tilsier det. Det som tilsier at de som velger andre tilbud har oftest veldig gode grunner til det. Som jeg sa dette med at veldig mange grunnskoler nærmest får preg av å være spesialskoler. Fordi at det er elever som trenger ekstra utfordringer. Og som kanskje også trenger veldig stor oppfølging. Så veldig mange av de skolene her sliter virkelig med å få ting til å henge sammen i forhold til krevende elever. Fordi de får ikke det tilskuddet som henger sammen med hvor store utfordringer de har i elevmassen sin.
Så virkeligheten passer ikke helt. Og så sammenligner man med det svenske systemet som er helt annerledes enn den friskolen som vi foreslo. En av de, tingene som jeg var veldig opptatt av når vi foreslo vår friskole, er nemlig at du ikke skal kunne ta ut fortjeneste. Det er en stor forskjell mellom Norge og Sverige. Det var en av de sakene Venstre var opptatt av når vi laget den loven, friskoleloven. Så jeg tror at dette er en ting som det er veldig morsomt å diskutere, men som utgjør en veldig liten del av norsk skolepolitikk. Og det bygger på en forutsetning at hver elev som har ønsket å velge seg bort fra den offentlige, kommer til å bruke det. Jeg tror ikke så dårlig om den offentlige skolen. Siste kommentar før vi tar en kort liten visse. Ja, det er en tilsnikkelse å få det her til å handle om å ikke ha tro på den offentlige skolen. Jeg mener at Venstre har en naiv tilnærming her, og jeg er helt enig til den. Dere er ikke dogmatisk opptatt av det her. Men Høyre er det. Til det punktet der etter at den borgerlige regjeringen tapte valget i 2005. Og da sitter man, det er det man på amerikansk kalles en lame duck session. Da sitter du bare og administrerer et par uker til nye tar over. Etter at de tapte valget, så overstyrte Kristin Clemet sitt eget utdanningsdirektorat og tvang gjennom tusenvis av private videregående skoleplasser. Med den politikken så ville 25% av elevene i den videregående skolen i Trondheim gått på en privat skole. Nei, og det handler ikke om at elevene ikke liker den offentlige skolen, men det handler om at et stort segment av elever har foreldre som uten problem kunne betalt 15 000 kroner i året for å gå på en skole som attpåtil får mer penger av det offentlige enn den offentlige skolen, som lager to offentlige sektorer som konkurrerer med hverandre, der de rikeste har best mulighet til å gå. Det sier seg selv at det ville vært en støvsuger for elever som du trenger i den offentlige skolen for å sikre mangfold i skolen, og som er en forutsetning for at du kan gi et variert, også yrkesfaglig tilbud i distriktene, og ikke anerkjenne det, synes jeg er dumt. Kort liten kompetent. Og så er det forskjell på en Montessori-skole og Jon Bauer AS. Det er jo enig, det var derfor vi la inn det med at du ikke skulle kunne ta ut overskudd, som var ikke det opprinnelige forslaget fra Kristin Clemet. Jeg var saksordfører på friskoleloven, så denne kan jeg. Men vi ønsket faktisk å legge ned begrensninger, også av lærdom fra Sverige. Men det som forutsatt hele regnskapet er at du bor i en kommune som prioriterer skole under landsgjennomsnittet. Da kan du kanskje trikse til tallene her for å bli sånn, men det forutsatt da at du har valgt kommunepolitikere og lokalpolitikere som ikke synes skole er viktig. Nei, for du kan fortsatt ta skolepenger på toppen, og det strider med alle prinsippene vi har bygd den norske skolepolitikken på, som Venstre burde være mer stolt av, som du startet med. Dessuten så endte det opp med at Jon Bauer internfakturerte pengene ut av landet likevel, da, sånn som vi advarte mot, sånn at overskuddet havnet i Sverige. Og det er det noe av oss der. Det er jo fordi at man ikke kontrollerer godt nok, men de 15% er ikke sånn at du får 100% finansiering av friskolen. Det er talltriksing. Det får du faktisk ikke. Du får bare 80% av offentlige. Så har du begrensning på hvor mye du har lov til 85. Så har du begrensning hvor mye du faktisk har lov til å ta på en enkelt elev. Sånn at du faktisk bare kan lov til å bruke landsgjennomsnittet. Så tallet er riktig. Det er bare i kommuner som prøver skole under landsgjennomsnittet som kan lage sånne tallstykker. Det er i storbyer, Trine, og det handler om at det er billigere å drive skole her enn i Alta, og det skjønner alle som har gått på en skole. Men da bestemmer jeg at vi tar 5 minutter pause, og det er greit at vi tar 5 minutter.